Hei, velkommen. Jeg heter Martin. Jeg jobber som bookingansvarlig i Vill Vest her i byen. Jeg har tidligere jobbet som bookingsjef på Hulen og vært med i Uflaks. Og jeg har fått den æren og oppdrag å intervjue her med min side, Tone Raknes. Velkommen. Takk. Vil du fortelle litt om hva du holder på med, Tone? For vi skal jo snakke om ditt prosjekt i dag. Ja, jeg driver Rausfestivalen. Hva er Rausfestivalen? Rausfestivalen. Det er en musikk- og foredragsfestival i forbindelse med Verdensdagen for psykisk helse. Ja. Den har du holdt på med lenge? Siden, hva tid blir det da? Dette var 3. året, så det blir vel siden 2018. Ja. Hvordan foregår festivalen? Den er her i byen? Ja, det er her i byen på forskjellige venues. Over 3 til 4 dager. Har vært litt forskjellig, men i alle fall 3 dager. Med foredrag, panelsamtale, masse konserter. Over hele byen? Ja. Cirka? Cirka, ja. Litt sånn 3 forskjellige venues, ja. Kult. Litt sånn som vi har holdt på med i Vill Vest. Ja. Og bruker masse forskjellige venues. Ja. Det er veldig gøy. Ja, det er veldig kjekt. Ja, jeg tenkte først egentlig skulle spørre om, for du sa at ja, i fjor så var 3. året dere gjennomførte festivalen, og det har jo vært korona. Så da er jo spørsmålet egentlig, hvordan gikk fjorårets festival? Hva synes du selv? Festivalen gikk jo dritbra. Ja, det var bra. Det var egentlig det beste året på mange måter. Det var jo litt mer knotete å planlegge, fordi at man må hele tiden følge disse restriksjonene, og ikke helt visste om og hva og hvor mye. Men så, det som var kjekt var jo at for første gang så hadde vi fått økonomisk støtte fra diverse bidragsytere. Så det gjorde jo litt at vi kunne på en måte ganske tidlig egentlig falle på at vi uansett kan få gjennomført festivalen, for vi var ikke avhengig av billettinntekter. Så det er ikke noe å si om det kommer 10 eller om det kommer 100, liksom. Selvfølgelig veldig gøy om det kommer 100. Selvfølgelig, og vi hadde jo utsolgt både fredag og lørdag, så det var jo, det var jo dritgøy. Men vi tenkte liksom at uansett hva restriksjoner, så har vi mulighet til å gjennomføre som vanlig, egentlig. Ja. For det var det første året dere har fått støtte? Ja. Tidligere så har det bare vært goodwill og henting av tjenester fra venner og kjente og hele byen, og bidragsytere av sånne fysiske ting som mat og... Ja, for mitt neste spørsmål var egentlig hva har støtten ført til at dere kan gjøre med festivalen? Først var det jo det at vi faktisk bare kunne kjøre på og ikke tenke på om det skulle bli eller ikke. Og det var jo veldig deilig i seg selv, for da kan man jo kun konsentrere seg med å sette programmet ordentlig og jobbe med det. Og så gjorde det jo at vi kunne honorere folk. Tidligere hadde jo ikke vært noe honorar, eller vi har jo ikke kunnet betalt. Alt har gått til liksom, den lille billettinntekten vi har hatt. For vi har jo holdt den på et minimum. Ja, for det er ganske lave billettinntekter. Ja, så lave som vi har kunnet holdt uten å ha det i minus, liksom. Kult. Så nå kunne, Så før så har folk bare stilt, både artister og folk som har vært med på foredragsbiten, har stilt opp frivillig. Ja, og det er jo helt fantastisk. Det sier jo på en måte noe om at dette er noe som er veldig viktig for folk. Ja, at folk er engasjert, At folk bryr seg, og folk er sykt grei. Jo, men at folk det er jo at folk er villige til å nesten offre litt noe for å være med. Ikke offre noe, men det har jo på en måte vært det har vært en sak de siste årene at musikere som ikke får betalt som de skal og sånn. Og det er ikke noe kritikk, men jeg synes jo bare det er positivt når musikere da, og folk generelt, velger seg sånne ting som de er litt lidenskapelig med. Ja, det er jo veldig fint, og vi er jo veldig takknemlige for at folk er med og velger å gjøre det med oss da. For det virker jo som et viktig tema. Er det et viktig tema for deg personlig også? Er det der det kommer fra, på en måte? Ja, selvfølgelig. Det er jo det. Hvor kommer egentlig, eller hva
hva satte startskuddet på en måte for at denne festivalen kom, og for å starte en musikkfestival som har med dette å gjøre, på en måte. Ja, sant. Jeg er jo glad i festivaler generelt, og musikk og sånt, og konserter og alt sånt, det er jo helt topp. Og så er det jo startet hele greina med at jeg tenkte at det er så mange, sant, verdensdagen for psykisk helse, det er jo liksom denne faste dagen, og det er masse små markeringer hvilken dag er det? Er det 10. oktober hvert år, ja. Og da er det masse markeringer rundt omkring på skoler, på DPS-er, på sykehus, på ditt og datt. Og litt andre plasser også har det blitt nå, men jeg følte det var veldig sånn lukka markeringer. Sånn, er det på et DPS, så er det gjerne de som er pasienter der, og pårørende. De som, ja, det er veldig sånn lukka hvem som vet om det. Veldig lite fokus ut da, sånn, så man får på en måte ikke ut dette med psykisk helse. Budskapet. Ja. For det er allerede de som går og roter opp i det, som er publikum. Ja, de som er klar over det. Ja. Og så møtte jeg Oda Hamre. Okay. På en sjakkanakka-konsert. Og det var et gammelt navn som vi ikke har hørt på en stund. Ja, det var veldig koselig, ja. Og så hadde hun tenkt litt det samme da. Ja, kult. Og så ble det en sånn instant engasjement. Og så bare satte vi i gang på nyåret 2018. Ja. Og bare... Hadde dere drevet konsertvirksomhet eller festival? Nei. Nei. Så det var en enorm bratt læringskurve, og litt sånn, når vi startet så var det, ja, vi må begynne litt stort, men ikke så stort, og så bare vokste det seg sånn helt enormt underveis. Altså det ballet jo bare på seg med arbeid, men det var så gøy. Ja, det er sånn givende arbeid. Så sykt. Og når vi liksom fikk gjennomført festivalen, så var det bare, dette her kan vi ikke slutte med, og ja, mye arbeid, men veldig mye kjekt arbeid. Ja, så bra. Vi kom jo litt inn på det, for du sa at disse markeringene som skjer i forhold til den verdensdagen for psykisk helse, ofte skjer litt sånn lukket. Ja. For mitt neste sånn spørsmål, eller ting som jeg har lurt på, er jo på en måte, hvem er Rausfestivalen for? Den er for alle. Ja, og er det litt av poenget på en måte? Ja, det er jo det, og det er jo det å ufarliggjøre dette temaet da, psykisk helse, som er så lett kan bli veldig stigmatisert, og mange opplever det, mye stigma rundt det. Og jeg tenker jo at det er mangel på kunnskap. Og sånt, ja, som mangel på kunnskap hos folk flest? Eller? Ja, jeg vet ikke, jeg skal kalle folk for folk flest, men hos mange da. Ja. Sånn, man vet jo det, lurer du nesten litt folk til å komme på konsert? Og så er det... Litt sånn. Jo, det blir jo litt det også, at man håper å lokke litt sånn. På den fineste måten. Ja, på den fineste måten. In the best way possible. Men det er jo det der, sant? Ufarliggjøre det litt, putte det i en setting, putte informasjon og muligheten til å tilegne seg mer kunnskap om temaet da. I et format som folk er litt kjent med, kanskje? Ja, som er litt ufarlig, sant? Og det vil det jo gjøre at man kanskje synes psykisk helse generelt er litt mindre farlig når man kan ha det gøy. Ja, sånn, at det ikke alltid trenger å være sånn et blodig alvor å ta det opp. Ja, sant. Eller at man er veldig... At folk kanskje er litt redd for å tilnærme seg det. Ja, jeg synes ofte folk er litt redd for å snakke om det? Gå der, ja. Tror du det er fordi folk er redd for å si noe feil, eller folk er liksom... Er man redd for det man ikke vet noe om det? Ja, det er nettopp det, sant? Kunnskap gjør jo ting mindre farlig på alle plan, sant? Så det gjelder jo her også. Så da må man bare få ut informasjon på en fin måte. Og en avslappet setting, da. Og kunne senke skuldrene og høre på litt musikk, og er det lov å ta en øl? Ja, så klart. Selvfølgelig, alltid. Og så er det jo dette her med å senke terskelen for de som kanskje vegrer seg for å gå på et psykisk helsearrangement, som kanskje kan bli sett på som litt tørt og rent sånn foredrag, læring, skolesetting, sant? Ja. For det finnes jo masse andre psykisk helsearrangementer rundt omkring i byen. Det finnes mye. Men det er kanskje mange som både ikke føler seg komfortabel med å ta inn informasjon på den måten, men også kanskje vegrer seg på å vise at man hører til den delen av befolkningen. Sant? At man
At det er lettere å pakke det inn i at man skaper en festival. Tror du det også kan gjelder det også for de som kanskje allerede er involvert, eller som sliter med noe? Tror du de også kan være redd for å gå på sånne ting? Det er jo det med dette stigmaet gjør, da, at hvis man går inn der, så kan man gjerne føle at man får på seg en sånn lyskaster, sant? Du bare, OK, du er en av de, sant? Og så, Men her er det jo alle er på samme lag, da. Og det som er fint, det er jo at vi har jo fått masse tilbakemeldinger på folk sier at det er en helt sånn her magisk atmosfære. Det er en sånn varme på arrangementene, da, der det er folk opplever at de kan gå der alene. Det er masse folk som går der alene dag etter dag, sant? Fordi at de føler seg velkommen og inkludert. Og det er ganske bra å få til den atmosfæren. Vi kjenner jo på det også, sant? Men det er veldig fint å få det fra, vi har fått både fra artister som har opptrådt, sant? Og publikum, og venner og bekjente og alt mulig. Ja, for det var litt det jeg tenkte å spørre, hva jeg på en måte har tilbakemeldingene dere har fått på en måte bekreftet den ideen dere hadde med å starte dette. Ja, og det er kjekt. Det er veldig kjekt. Ja, det er helt topp. Og så tenkte jeg, vi har på en måte vært litt inne på det allerede, men når du snakker om å på en måte bryte ned stigma eller senke en terskel, som jeg synes, for det er noe som jeg føler er noe jeg har hørt en del om, men jeg tenkte det kan være litt interessant å høre. Hva på en måte spesifikt betyr det? Hva betyr det å liksom... nå stiller jeg et veldig vanskelig spørsmål. Ja, det er et stort spørsmål. Det er et veldig stort spørsmål. Men du sa noe i sted om at kunnskap ufarliggjør. Ja. Vil du prøve å forklare det litt nærmere? Man er jo ofte redd for ting man ikke kjenner til, sant? Det gjelder jo på masse. Jeg er redd dette her, sant? Jeg er ikke vant til kamera og mikrofoner og sånn, sant? Så selvfølgelig da er jeg litt redd for det. Men det er jo sånn med de fleste ting at jo mer kunnskap og jo mer man kjenner til og jo mer man opplever av ting og jo flere sider man får se av en sak, jo mindre skummelt blir det jo. Ja. Tenker jeg det. Kan man si at det blir, eller en del av målet med festivalen er det å hjelpe folk på en måte utenfor festivalen, i hvordan de skal møte på en måte samtaler om psykisk helse i sin hverdag? Ja, det er begge deler. Det er jo for alle, og med det mener jeg jo at det er jo både for de som er direkte berørt, at man skal lage en trygg arena der man kan gå ut og snakke om, og være ærlig om, ikke nødvendigvis snakke sånn, men en trygg arena å ha det gøy på. En arena der det er trygt, der man føler seg inkludert, og der man føler seg trygg nok til å gå der. Det er jo kanskje noen som ikke tør å gå på konsert, for det sosial angst, og det blir for mye og sånn. Men kanskje for noen av de er det tryggere å gå fordi at det er den greien det er, sant? Og så er det jo de som kanskje kjenner noen, sant? De fleste kjenner jo noen, eller er indirekte berørt av noen som har psykiske utfordringer, da. Veldig rart hvis ikke. Da lyger de. For de aller fleste er vel, hva skal jeg si, man er vel alle berørt. Ja, på et eller annet. På et eller annet nivå. Og der er det jo alltid positivt med mer informasjon og litt sånn, gjerne når man får foredrag og sånt, så får man veldig sånn oppskrift, og man leser i bladet om hvordan møte din deprimerte venn, sant? sånn 10 tips til hvordan, how to do this. Og så kan det være så mye enklere enn det. Og det er fint kanskje å høre fra noen som har vært der selv, sant? Vi har jo veldig ofte folk med egen erfaring for det meste inne som prater, sant? Og da får man det direkte fra kilden, hva fungerte for meg når jeg hadde det vanskelig, sant? Og da er det gjerne så enkelt som bare å være der og gjøre vanlige ting med meg. Være helt vanlig, sant? Løsningen ofte er, eller ikke løsningene nødvendigvis, men hvordan
håndtere det, og hvordan møte disse utfordringene ofte er enklere enn det man tror. Ja, fagpersonell kan jo ofte komplisere det litt, eller ha det veldig sånn, og gjerne mer resultatorientert enn å bare være der. Sant? Ja. Og det er jo en grei kunnskap. Festivalen er jo nesten en slags, kan man si at festivalen er nesten en slags rullestolrampe? Et lynkurs i psykisk helse og omsorg. Nei, men det høres veldig fint ut at en arena både der folk som kanskje har dealet med egne psykiske problemer skal føle seg komfortabel og få lov til å være med på noe gøy som de kanskje ikke føler de har tilgang på ellers. Ja. Men også for folk som kanskje ikke har så mye informasjon og forstå at kanskje du ikke nødvendigvis trenger en mastergrad i psykiatri for å kunne ta vare på din venn som har det litt dårlig. Kan man si det sånn? Ja, det var veldig fint. Så tenkte jeg skulle spørre, og du nevnte det litt allerede, at dere ofte henter inn, for jeg lurte jo på en måte, hvem er det som er foredragsholdere, og hvem sitter i denne paneldebatten dere har vært av? For det er sånn at hva skal jeg si, det er litt todelt da. For festivalen er jo knyttet opp mot, som vi har sagt, verdensdagen for psykisk helse. Og der er jo det tema hvert år. Følger festivalen det temaet? Ja, litt. Litt. Det er jo av og til litt snilt og litt stort, det temaet Norge kjører. De kjører litt på siden av det internasjonale. Okay. Et litt mer generelt tema. Så det vi har gjort er jo at foredragsdagen, som vi har på torsdagen, da har vi 3 foredrag. Da finner vi på en måte et tema vi synes er viktig å lage en pakke der, med et par stykk med egen erfaring og eventuelt pårørende erfaring, og så alltid en med behandlerperspektiv. Så vi får litt det faglige også, men de må være personlige, de også. Ja, for det tenkte jeg også jeg skulle spørre om. Hvem er det dere booker? Hvem får folk høre snakke når de kommer på Rausfestivalen? Og hvorfor er det viktig for deg at det er, som du sier, noen med personlig erfaring? Jo, det er jo nettopp det, for det er nok av de foredragene og læringsarenaene der ute, der det er fagfolk som prater, folk som har lest seg til ting, og folk som har jobbet i psykiatrien, og folk som har den type erfaring. Det er mye av det, men... Kan det ofte virke litt skremmende, når folk med liksom høy utdanning skal fortelle deg om ting? Jeg går ikke så ofte på de. Men det kan det nok, fordi... Det kanskje kan virke litt som om det kunne for andre som har studert det samme. Ja, og så kan jeg se for meg at en del av de gjerne velger ytterkantene for å bruke eksempel, sant? Sånn pasienteksempler som ligger i ytterkantene da, sant? Og det kan jo egentlig bare bidra til å opprettholde dette stigmaet man vil få vekk. Så ved å da velge folk som har personlig erfaring, eller pårørende erfaring, som du sier, hva slags inntrykk får publikum da i stedet for? Eller hva får de... De får jo det selvopplevde, og det blir veldig sånn nært og personlig. Og ganske intenst, egentlig, ofte. Fordi dette er jo folk som har gjerne ganske negative erfaringer innenfor psykiatrien og eventuelt rusutfordringer og slike ting. Og så er de på en måte på en såpass bra plass at de kan dele ganske ufiltrert av det vonde. Da. Og det blir jo veldig nært. Så det er jo et eller annet med at det stikker litt hos folk. Men det er jo ofte en god ting. Mye grining på de torsdagene, det er kjempegøy. Men det er jo litt godt å høre, egentlig. Ja, det er kanskje, Vi har hatt liksom foredragsholdere av grene, publikum av grene, konferansier som da har vært pappa har grene. Ja da, det har vært sånn grining over hele linjen. Fordi at det er så fint da, det treffer. Ja, veldig, det treffer, og det er litt større makt i å høre disse ordene fra de som har opplevd det, enn noen som har suttet og sett på det på en måte. Ja. Og så har du også da et behandlerperspektiv. Ja.
for å få det litt fra begge sider. Ja. Som sikkert er veldig bra. Det er veldig fint. Ja. Det passer veldig... Og de er nøye utvalgt. De er ja. Kvalitetssikra personlig. Et personlig forhold. Ja, sant. Ja, de som har vært booka er jo folk jeg vet brenner for pasientene sine og for arbeidet sitt på en måte som er mer enn bare faglig. Sant? Det er omsorg i bildet også. Ja, det er omsorg. Ja, og det... For det finnes de også. Til og med der. Det finnes gode folk der ute. Det finnes gode behandlere også. men... Ja, så det er veldig sånn fin kombinasjon da, å få hele... Ja. Og så lurte jeg på, er det... hvordan booker dere artister? Hva er den musikalske profilen til Raus? Er det et slags overlapp mellom foredragsdelen og musikken, eller? Nei, det jeg egentlig har tenkt, er jo at siden vi tenker at dette her skal være en festival som er spiselig for alle, så jeg har prøvd å finne... jeg vil ha like høy kvalitet på musikken som på foredragene, så det skal være sånn, det ene skal ikke være dårligere eller bedre enn det andre, det er liksom målet. Og så må man jo på en måte finne noe som et eller annet som alle kan like. Alle må ikke like alt, men alle bør helst kunne finne noe de liker. Sant? Ja. Det høres ut som et godt utgangspunkt. Ja, så det er litt sånn kabal, og så tenker jeg liksom, den og den hadde vært en fin kombo den kvelden. Så hører man der, sant? Og så tenker jeg litt sånn sammensetninger. Så det er litt samme greiene som bookingen til foredragsholdere og panelsamtalen også. Sant? Jeg tenker sammensetninger mer enn bare enkelt artister og personer. Jeg så at Bendik hadde vært hos dere i fjor, Silje, men hun spilte ikke. Nei. Hun var med i panelsamtalen. Ja. Så det er jo... Hvorfor ble hun booket til panelsamtalen? Eller hadde hun... For jeg har ikke fått henne til å spille enda. Det er litt sant. Så det var sånn, men har lyst til å være med i panelsamtalen da. Og for hun har hatt veldig lyst til å være med og bidra på dette her, sant? Helt fra første året. Men så har ikke det passet, og så er det økonomi, og så er det plateinnspilling og turnéer og alt mulig sånn, sant? Så da ble det enklere å få henne til å være med på panelsamtalen. Og hun er jo personlig engasjert, og har en veldig sånn fin måte å dele ting rundt dette med for det var det jeg sine skulle til å spørre om, utfordringer. på en måte om flere av de musikerne som har vært og spilt og har vært folk som personlig brenner for denne tematikken. Ja, det tenker jeg jo de gjør på et eller annet plan, sant? Jeg går jo ikke inn og spør, har du noen diagnose, eller har du noen sånn... Nei, det skal ikke være noe. Nei, sant? Det er ikke sånn, men jeg vet, noen vet jeg jo, og noen tenker jeg jo, og noen går jo bare ut fra at, eller når de stiller opp på dette her så velvillig som de gjør, så er de jo engasjert i temaet på et eller annet. Det viser jo det også, at det er jo noe som påvirker og berører mange. Det er noe folk føler er viktig å stille opp på. Ja. Det er veldig... Det er veldig godt å høre, synes jeg, at dette er noe folk synes er så verdt å engasjere seg i. For det sier jo noe om at det er en tematikk som vi kanskje ikke helt har klart å løse på riktig måte i samfunnet enda. Neida. Men det høres ut som dette er et steg litt i riktig retning i hvert fall. Eller i hvert fall å åpne de portene litt for å kunne snakke om det og kunne føle seg mer komfortabel med det. Så kan man i hvert fall ha det litt gøy på veien mot det. Sant? Det høres jo mye mer attraktivt ut på en måte å kunne både bli informert og få høre litt god musikk. Jepp, det er perfekt kombo. Så er jo spørsmålet da, hva har dere lyst til å gjøre i år? Er det lov å spørre om? Får vi en liten sneak peek? Nå har vi nettopp landet fra fjoråret. Nei, vi har faktisk ikke begynt ennå. Men det vi gjør er jo nå... Hvordan er planleggingsprosessen
frem mot årets festival? For det blir festival i år. Det blir festival i år, ja. Og vi skal utvide litt dette året. Ja. Kult. Er det på grunn av at dere har fått såpass støtte, at dere kan utvide? Ja, litt. Vi har også hatt lyst, men nå kan vi. Og, ja. Vi hadde egentlig planen om det i fjor, men det måtte vi legge på is. Ja. Så da tar vi det nå. Og hva er planen? Er det lov å spørre? Ja, det blir en litt mer ungdomsrelatert dag. Ja, ok. I tillegg, fokusert mot under 18 da? Ja, mellom 12 til 18 cirka skal vi lage litt. Ja. Både blir det på en måte musikalsk og foredragsprogram? Det blir nok litt i samme ånden som resten av... Kult. Ja, men det er ikke helt satt ennå. Nei. I det hele tatt. Og hva er liksom, hva er drømmebookingen, eller hva er, hvis du skulle ønske deg en ting fra på en måte festivalen i fremtiden, hva er det? Det var veldig flytende spørsmål. Herregud, ja. Du må vel si Bendik da, siden han prøvde folk til å komme og spille i 3 år nå. Så hvis du ser dette, Silje? Ja, nei. Nei, jeg har jo alltid bare et sånn, jeg har ikke noe sånn, jeg har egentlig alltid bare et sånt mål om at det skal bli minst like bra som året før. Og det vil liksom, jeg føler det har gått bra så langt, så nå begynner sånn, hvordan skal vi toppe det der, sant? Ja, men det høres bra ut. Ja. Det høres ut som en fantastisk innsats du og Oda og alle de andre som jobber frivillig for festivalen legger ned. Ja, vi er jo litt flere nå, vi har jo fått et styre nå. Oi, såpass? Ja da, så nå er vi 4 stykk. Okay. Så det, Du begynner å bli rutta på å drive festival. Ja, nå er vi blitt ordentlig, liksom. Det er ikke bra. Men herregud, for en bratt læringskurve. Ja, det var voldsomt. Men veldig gøy, ja. Så bra. Ja. Når er årets festival? Er det satt? Ja. Har folk begynt å legge av datoene? Ja, det er jo alltid i forbindelse med 10. Nå har jeg ikke sett på kalenderen hvor tid det er. I forbindelse med 10. oktober? Ja, det er det alltid. Det er rundt den datoen uansett? Ja, det er det. Høstferien pleier det å være. Høstferien. Ja. All right. Ja. Så da er spørsmålet bare om du har et siste ord, en siste liten uttalelse å komme med. Er det noe du føler vi har gått glipp av her? Nei, ikke noe vi har gått glipp av. Tror jeg. Dekk det meste. Ja. Folk må kjøpe billetter tidligere. Folk må kjøpe billetter. Det var utsolgt, så da må folk være tidlig ute. All right. Yes. Ja, da takk for at du ville komme her og fortelle litt om Rausfestivalen, Tone. Takk til Brak, som har overgitt dette lille scenarioet. Og takk til deg som ser på.